Landsmøte, ordstyrer, det vi fra Senterpartiet som nødt til å ta føringer på utviklingen av Norge. Det fordi at vårt engasjement for å utvikle hele landet kommer fra hjertet. Vi har ikke lært på kurs i Unge Høyre eller AUF at det er taktisk lurt å snakke litt om distriktspolitikken nå. For oss er det ikke et skille mellom bygd og by. For oss i Senterpartiet er det ingen motsetning, men en selvfølge at vi må sørge for utvikling og vekst i både bygd og by for å få suksess. Det er like viktig for dem som bor i Tydalen og oss som bor i Hummelvika at vi har en fastlege som vi kjenner, en god skole, trygghet for omsorg og godt fritidstilbud. Altså, vi i Senterpartiet tar hele Norge i bruk, og vi oppriktig mener at tjenester nært folk er viktig overalt. Vi er nært folk i praksis. Et eksempel som for tiden er aktuelt i Trøndelag er kampen for å beholde ambulansen på Snåsa eller i Tydalen, eller det at de bytter ut en ambulanse på Frøya eller en på Røros med akuttbil, eller en pizzabil med hjertestarter, som jeg bruker å kalle det. Det er lett å bli forledet til at det er den beste løsningen å rasjonalisere ut i kommuner med relativt lavt innbyggertall. Men, kjære landsmøte, en sånn løsning vil ganske fort føre til at også vi i Malvik eller inne i Trondheim sentrum må kjempe for å ha nok ambulanser som er der når vi trenger dem. Om man fjerner 5 ambulanser uansett hvor i fylket, blir det rett og slett 5 mindre som kan rykke ut på akuttoppdrag. Det handler om trygghet for oss alle. Det berører de delene av følelseregistret som styres av hjertet, og derfor blir det folkelige protester og opprør når tryggheten trues. Her er det regjeringen som må bære ansvaret, mens helseforetakene ender opp som skyteskiver og ansvaret utydeliggjøres. Ingeborg Henriksen er lege i spesialisering ved medisinsk avdeling på Volda sykehus. Hun har sagt at det hjelper ikke hvor gode spesialister som finnes på de store sykehusene som pasientene dør når de kommer dit. Jeg synes det er et godt poeng, og det er verdt å lytte til. Dere har hørt uttalelser som at Senterpartiets pessimisme er den største trussel mot distriktene. Dette utsagnene provoserer meg. Vi prøver å formidle folks opplevelser av hvordan de opplever endringene som skjer i lokalsamfunnene deres nå. Det er ikke syting, det gode landsmøtet. Det er å være nært folk i praksis. Vi tar kampen, og for oss er ikke det å ta hele landet i bruk noe vi snakker om. Det er noe vi faktisk mener og jobber aktivt for hver dag. Folkens, politikken til den sittende regjeringen er den største trusselen mot distriktene. Løsningen er ikke å hjelpe dem med fordømmelsen av Erna sin geografiske fordeling i regjeringen. Det vil jo ikke løse problemet med at samfunnsutviklingen går i gal retning om det kommer flere distriktsrepresentanter fra Høyre, FRP, Venstre eller KrF inn i regjeringen. Politikken vil være den samme løsningen, kjære landsmøte, å be folk stemme Senterpartiet. En regjering med Senterpartiet vil garantert ikke blitt uten en god geografisk fordeling fra hele landet. Vårt engasjement for å bo, bruke og utvikle hele Norge kommer fra hjertet, og Senterpartiet hjertet er stort. La folk merke det over hele landet. Takk.